Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag er vi tilbake med en helt ny Zone-video på min kanal. Det har vært uka siden nå, og jeg beklager kjempemasse for det, for dem som er glad i å se på Zone. Men i alle fall, nå er vi tilbake, og jeg skal være flinkere til å opplaste Zone-videoer i uka, så dere får mer å se på, i alle fall fra Zone, for dem som er glad i det. For jeg vet at det er veldig mange av dere som er ganske glad i det. Men yes, skal vi se nå, vi er inne på Zone, som sagt. Kanskje tusen ganger nå. Kindplace og Søskavai er innpå her. Jeg har en liten ting, eller jeg skal gjøre en liten ting i dag. En liten spennende ting om faktisk. Det jeg prøver å gjøre noe nytt og spennende i hver episode, men i denne episoden her så tror jeg nok kommer til å egne seg ganske godt for dem som er ekstra glad i for eksempel bygging. Så skal vi se her nå, jeg skal ta med noen block of coal her opp her, for det vi trenger masse stone bricks, vi trenger masse slabs, men vi trenger i alle fall en del ting. En del fantastiske og super ting. Så skal vi se da, vi skal ikke ha en halv stack, det skal vi ikke, vi trenger en blokk. En blokk er nok. Det rimer jo. Men skal vi se, vi har fire stacks her nå. Jeg tror ikke det er nok. Jeg tror kanskje jeg skal bare slenge på en stack til, så jeg er supersikker at jeg har nok. Så i alle fall det jeg trenger. Skal vi se, jeg har noe der, og så der, og så må vi vende, vet du. For det, folkens, det vi skal gjøre i episoden her er å lage et tårn. Og yes, dere har hørt meg riktig, vi skal lage et tårn i episoden her. Så det tror jeg kan bli superspennende. Vi har i alle fall nok spruce wood, jeg tror i alle fall det. Jeg trenger også en del glass, som er her. Jeg vet ikke om det er nok, men i alle fall jeg lager litt mer hvis det skal være nødvendig. Altså, jeg trenger mer glass, og så trenger vi selvfølgelig en dør som jeg finner i en eller plassen der. Ok, vi hadde en del dør, altså, vi trenger også litt fences også. Men vi trenger faktisk også en del, skal vi se hvordan skal vi bygge nå, vi kan bygge med cobblestone, så derfor trenger vi en del cobblestone nå, vi gjør det. Vi trenger en del stonebrick, skal vi se, vi hadde ikke så veldig mange av dem, men jeg trenger også en del stairs. Skal vi se her nå, så jeg tenker at jeg bruker en stack på det her, en stack på slabs, og jeg bruker en stack på stairs. For nå, ja, se her da, her har jeg noe, herlig. Jeg vet ikke om det er nok med av det, men nå skal man sitte og tenke på at det trenger også cobblestone wall, men det har vi her, og så mangler vi stone bricks, som sagt. Ok, men uansett, la oss bare kjøre på, la oss bare begynne å bygge våres fantastiske tårn her på zonen. Skal vi se da, jeg har markert et lite område her, hvor jeg tenker at jeg vil ha det. Jeg vil ha det her. Kan vi se, problemet med at det kan være at det blir for nærmere hvis jeg setter det her. Så kanskje jeg må liksom back det off hit, vet du, jeg tror jeg skal gjøre det. Jeg tror jeg skal bare sette meg til ro her. Uansett, skal vi se, da ser vi her, og da ser vi at, oi, der har noen satt opp et tårn. Oi, det var kult, vi skal gå litt nærmere. Jeg følte jeg må ha det liksom sånn, hvis jeg står her nå, altså mitt sentrum til huset mitt, til andre huset mitt, og til kategorien på Tårnes, og tilbake til bare så spennende dørsen og mitt skapnavn, så føler jeg at jeg må ha den liksom sånn etter at her opp. Så, det jeg må gjøre er at jeg må flytte den nok en gang, litt lenger frem. Og da har jeg gjort min siste avgjøring. Jeg vil ha den sånn her. Nå gidder jeg å skifte mer på den, eller jeg må jo sikkert gjøre det, men jeg tror jeg skal bli fornøyd med å sette opp tårnet mitt her også. Jeg tror jeg skal bli fornøyd med å sette opp her. Skal vi se her da. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, og så fortsetter vi der. Herlig. Herlig, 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 herlig. Sånn. Ok. Så da, basically, så må jeg hente meg litt mer mat nå. Jeg har en del snøballer, og det er litt kult. Men jeg må også hente meg mer stonebricks, sånn at det er det jeg trenger. Nå jobber vi på natta, vet vi da? Jo, vi gjør vel det. Ok. Så vi skal hente oss mer stonebricks som vi la på smelt. Men her var det ikke noe mer, så jeg kan ta til det kullet her, så kan jeg bare sette det i kista, er det kjatt? Der, og så skal jeg gå opp og hente stonebricksen som jeg har nylig smeltet om. Eller det blir vel stone da. Jeg nettopp har smeltet om. Sånn, der, og der, og der.
Ok, så nå holder jeg på å reloge her. Kanskje jeg må bare clear chatten. I don't know. Men uansett, det går fint. Vi bryr oss ikke så veldig mye. Oi, what? What? Kan jeg gjøre det der? Ok, det der var litt tøft. Vent da, få den der tingen. Nei, kvarten av. Hallo? Stakk den av, eller? Stakk av. Sur nå, stakk av. Ok. Datten går igjennom, mann. Han gjør ikke det heller. Vi må Cold Muffin og Multigurus detektivbyrå. Vi må ringe til dem. Å, herregud, det forsvant jo. Illuminati confirmed. Oh my god. Ok, men litt arbeidstid, så trenger vi litt renne også. Vi trenger litt tid. Å, stikken! Nei! Nei! Du er så slem hele tiden, du! Å! Herregud, nå som jeg har gjort det fint og sånn der. Så kommer du jo uødelegge hele tiden. Forbannet, ass. Det der synes jeg det var noe greit. Det var ikke kult. Det der var ukult, Creeper. Det der var ukult. Ok, så jeg har kommet litt lenger. Jeg har gjort det, men jeg tror det veldig interessant for dere å se hvordan designet, i alle fall på glasset og så videre, skal være. I alle fall på tårnet her nå, sånn at det er et veldig sånn, det er et veldig unikt design som jeg lager nå. Det er egentlig ganske simpelt når du først har liksom fått teket på det, men etterhvert så du bare kjenner rett og slett at det blir vanskelig. Det ser for komplisert og sånn når du har laget det. Så, altså du starter jo med liksom at du har en liten overhang på det, basically. Men du fullfører jo over med de her, med altså stairsen. Så da får du egentlig ganske sånn fresh og good looking detaljering på tårnet, i alle fall mindre delen her. Og det selvfølgelig fortsetter jo med, ikke på siden her, siden på siden her, så skal jeg ha en stige som går opp. Eller jeg er litt usikker på hvilken min jeg skal ha stigen på. Så vet du, jeg tror kanskje jeg skal ha stigen der. Så jeg gjør bare sånn her, jeg gjentar prosessen, og siden at jeg kan jo ikke putte en cobblestone her eller her, for da linker det opp der, og det ser jo bare stygt ut. Så derfor må jeg heller ta oss og bruke stairs her. Og så bare koble det rett og slett opp mot hverandre. Oi, nei, åh, så var det selvfølgelig en slab i vær. Det var jo ikke meningen, men der, der, og over her. Og så ser du det at det blir ganske unikt, og egentlig også kult design, i alle fall når det er ferdig, da stekker vi det opp, og da ser det dritsir ut. Så jeg gleder meg virkelig når det her tårnet har kommet opp og er ferdig lagd. Så, basically ja, det er skjent å bli kult, folkens, det er skjent å bli kult. Ok, så tårnet begynner å bli større nå, det begynner å bli et ganske stort tårn, vi skal begynne på enda et nytt nivå her. Så det, jeg tenker egentlig at bare det kommer å være ganske interessant for dere å se på hvordan jeg bygger det her, selv om akkurat nå så er det en liten repeat på hva jeg gjorde derifra. For her skal det jo selvfølgelig være glass. Det er egentlig ikke meningen at det skal være en slab her, men det blir bare sånn egentlig, for jeg fant ikke noe kulere løsning på hvordan jeg skulle... på hvordan jeg skulle finne det ut, rett og slett. Så skal vi se her nå. Vi må putte opp stairs her, og selvfølgelig så kan det ikke gå min vei. Det skulle vært et eller annet slags ting at når du holdt inn en eller annen tast, så har den gått den veien. Det har vært kjempekult hvis man ikke kunne ha lagd. Men det går fint. Det er mine store problemer her i Minecraft, sånn sett. Sånn skal vi se her nå. Vi kommer jo selvfølgelig videre her nå. Dette opp, her da, herlig. Og så må vi også ta oss og connecte den her med den som skal opp her. For det skal også et vindu på den andre siden her nå, og opp her. Så da kommer det her til å bli steinkult, altså. Det her kommer til å bli kult, altså, folkens. I promise, det her kommer til å bli så fett. Der. Så ser jeg at jeg må selvfølgelig gå rundt og begynne helt på nytt igjen der. Eller ikke på nytt, men jeg må jo repetere det som jeg har gjort, for... Altså, veldig mye ting i Minecraft-bygging er jo repetasjon av ting du har bygd før. Du bygger en simpel ting, og så repeterer du mange ganger, så ser det dødskult ut. Det er egentlig bare sånn bygging og sånn logikk det er. Hvis ikke, så ser det ganske rart ut. Basically. Så, så da må jeg bare ta... Oi, sånn. Ok, ja. Men jeg må ta og repetere det med det her.
Søren altså, de må bygge meg ut sånn her, skal jeg ha noen sånn jetpack, en sånn kanskje modda Minecraft eller noe lignende, har vært noe kult. Men det finner vi ut snart, det vet du. Det finner vi ut hvordan vi skal løse det problemet på. Men, yes, da blir det egentlig bare for meg å repetere det her. Og så når jeg har gjort det, og når jeg skal begynne på selve tårnet, så snakkes vi da. Så jeg tenker 28 spruce wood, det må i alle fall være nok til at jeg kan fullføre bygningen min. Ok, 1, 2, 1, 2, skal vi se, så bare, ok, yes, jeg kan egentlig basically bare gjøre det her, og trenger det mye å telle og begynne å systematisere det her, sånn her. Skal vi se da. Ja, nå holder jeg på med struggling her igjen, at jeg ikke tenker at jeg har nok. Vær så snill, kjære Gud, himmel, jord, si at jeg har nok, da. Jeg har nok. Seier. Det lukter jeg sier på lang vei. Nei, men herlig. Jeg har nok. Yes, det er en digg følelse, ass. Det er en superdigg følelse. Ah, det er en så digg følelse. Så skal vi se. Har vi det jeg trenger? Og det har jeg, vet du. Så det er bare herlig. Og det er bare kult. Og fortsett nå. For at det nå, som sagt, den spennende saken begynner. Skal vi se da, vi skal lage craft table. Craft table er en ting jeg tror vi kommer til å få bruk i alle fall opp her. Det kan jeg trygt si på, at vi, det tror jeg at vi kommer til å få bruk for. Der. Hadde vi en i skjerve, men det går fint. Der hadde jeg med meg stone bricks. Nei, stairs. Jeg hadde trus ikke det. Ok. Ja. Det er ikke noe stor krise. Det er ikke noe stor krise. Så det som er... Eller det er vel ikke stor krise av noe jeg egentlig hjelper meg heller. Det er vel ikke det. Men det som jeg skal gjøre er at jeg skal si at designet blir jo sånn her. Der. Nå går jeg opp. Der. Og sånn, ikke to. Vi skal bare fortsette sånn her. Altså, stone brick. Stairs, stairs, stone brick, stairs. Hm? Det blir kult, sjø. Det blir kult. 2, 3. Og... Oi. Går jo bare igjen ut. Så har vi ikke stairs. Cobblestone, stone brick, stone brick stairs. Kommer som stairs, stone brick, og så stairs der igjen. Så ser du det, at du får den her kule stilen på den. Og så fyller vi med her med green og lime stained clay. Da tror jeg her kan bli et ganske heftig og et ganske kult hus for å være ærlig. Så da, som sagt, eller som vanlig, så er jeg tilbake når jeg har gjort det her. Når jeg har fullført det her. Alright, så da har jeg kommet til det siste punktet, hvor jeg tenker å avrunde hele huset, altså satt på taket. Det ligger en del dirtblocks her som jeg måtte alt fjerne rundt her, så jeg må bare springe rundt her og plukke opp, basically. Men yes, vi skal gjøre det siste steget. Så det er jo ikke noe lys her, vet du, så jeg må jo sette opp et lys. Sette opp litt lys i alle fall. For at det er ganske mørkt her når det i alle fall det er på, ja, det er ganske mørkt her når det er mørkt, først og fremst. Men vi skal lage slutten på servuset. Vi skal sånn. Vi skal sette opp taket. Og jeg kan ikke akkurat si at taket her er noe avansert. Jeg tror jeg egentlig går med basic tak. Basic og basic, du kan jo egentlig på en måte kalle hva du vil. Jeg synes det her er bare egentlig ganske basic, sånn at jeg bare fyller inn det, som du ser. Og der, og opp, og opp, der, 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 og der. Og før du hørte ordet av det, når du har utsikt over nesten hele zonen,
så kan jeg godt si og plassere den her. Selvfølgelig, jeg trenger mer fences, men nå har jeg rekordet i 43 minutter. Altså, da har jeg tårn på en time. Så, ja, sånn ble basically tårnet. Jeg må ha den her mye mer høyere, og det ser bare på tettest ut når den er så liten. Jeg tenker kanskje å ha et flagg der, men siden at jeg ikke har noe spesielt emblem, som for eksempel Starflame eller YBGB, så... så blir det vanskelig for den å skylle. Jeg tror ikke jeg klarer å hoppe ned heller. Så jeg bare prøv å... klarer å hoppe på taket der. Og så ser dere det at det her tårnet, folkens, det må dere innrømme. Hallo. Det her var jo egentlig en kult tårn. Så ser dere, skal bare komme litt sånn froskeperspektiv her. Så ser dere på det her da. Altså, hello. Det her er jo ingenting å klage over. Det her var jo dritstillig. Det må jeg virkelig si. Jeg selvfølgelig har hatt meg her litt lengre i høyre, for det ser bare potensikker dere nå. Men det fikser jeg. Så yes, da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg håper vi klarte riktig den, så da får du ta og så klikke en tommel opp. Du får ta og så kommentere. Så får du ta og så abonnere, som jeg skal sies da. Men ikke minst, folkens, ta og så ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.